plutselig finner ut at nå må jeg se og lære litt grann sang og musikk og kanskje ta en helt annen sjanger? Hvordan kom du på den ideen? Ja, jeg gikk på musikkhøyskolen, og så er det en manko på herrestemmer der da. Så etter hvert så ble det bare at jeg sang mer og mer klassisk, og etter hvert så gikk det ikke så godt å kombinere den der sene kvelder og i røykfylte lokaler og med tidlige morgener med Schubert og Schumann og sånn. Si det rett ut, du, at læreren slo i kateter og sa «Nå må du slutte opp, Per». Han slo i flygelet. Ja, i flygelet han slo, ja. Ja, for du kom da ganske rød og med digre ringer under øynene og sånn. Og... Ja, det hendte det. Og da ga han deg et ultimatum? Ja, han sa at enten så kunne jeg finne døra, ja. eller så kunne jeg da slutte med den her popmusikken og det der tøyset med mikrofoner og sånt nå, og begynne å synge ordentlig. Ja. Men du kan disse gamle kunstene som rockesangeren og sånn? Ja, ja litt. Ja, får se nå, det er en liten vri her nå. Ja, jeg gjorde ikke så mye sånn da. Du gjorde ikke det? Jeg har sett på deg, du har liksom tenkt seg for kurs. Nei, jeg har mye heller lyst til å høre at du synger, ja. Og det vi skal høre nå, du kan få fortelle litt det selv. White Christmas? Ja. White Christmas, ja. Den må jo være med. Den hører liksom med. Og nå blir det altså ikke Bing Crosby for en gang, men nå blir Per Wollestad. Da får du gå på scenen, så skal orkester gjøre seg klare, og vær så god. Og vi andre også, for vi lager litt grann allsang ut av White Christmas også vi. White Christmas, den kom jo i 1942. Det var til filmen Holiday Inn, med Bing Crosby i hovedrollen. Til denne filmen skrev Yngwie Lind melodiene, og han ante vel ikke at dette skulle bli verdens mest populære og verdens mest solgte plate. Men nå, altså i 1993, like populær, og først skal vi da synge den på engelsk, så da lar vi Per Wollestad synge alene, og så kommer vi inn og vi tar den norske teksten som Arne Påske Haasen har laget. Og dette her, det blir faktisk det siste vi rekker før Kveldsnytt, men vi er tilbake like etter Kveldsnytt og holder på til 22.50. Men aller først nå, alle sammen, dere og vi, White Christmas.